God morgen! Hei alle sammen, det er meg Jenny. Og velkommen til en arbeidsledig dag med meg. Det betyr at jeg er arbeidsledig, og at jeg har tenkt å filme dagen min. Yeah! I dag har jeg tenkt å vise hvordan jeg gjør meg klar for dagen, som jeg ikke har. Dagen i dag er ganske spesiell, fordi jeg skal ta av meg denne genseren, og ta på meg en annen genser. Fordi jeg har gått med denne genseren et par dager nå, og i dagen, jeg skal bytte. Jeg drikker alltid iskaffe på morgenen, fordi det smaker godt. Vanligvis lager jeg det selv, men nå hadde vi masse tine iskaffe i kjøleskapet. Så da bare drikker jeg det. Det er genialt. Akkurat nå er klokken. Klokken er 11:19. Planen min er alltid å våkne imellom 8 og 9, men jeg klarer ikke å våkne før sånn klokken 10. Og så ligger jeg i sengen en time. Men nå skal jeg drikke iskaffen min. Morgenrutinen min er egentlig bare meg som drikker iskaffe imens jeg ser en YouTube-video, og så begynner jeg å gjøre ting etter det. Så det er akkurat det jeg har tenkt å gjøre nå. I dag er det også fredag, som er veldig bra, for jeg liker fredager. Selv om helg ikke har noe betydning for meg, fordi jeg har helg hver eneste dag, men jeg liker fortsatt fredag. Jeg sa at jeg endelig skal ta av meg denne gensermen her, men hvis jeg dusjer med den på meg, så trenger jeg ikke ta den av meg, for da blir den ren mens jeg dusjer. Jeg mente det ikke. Men nå skal jeg faktisk dusje. Uten klær på. Som et normalt menneske. Hjelp. Jeg likte ikke dette her. Jeg er ferdig i dusjen nå. Jeg tok på meg en grønn genser. Så nå er jeg i samme farge som veggen min. Akkurat nå er klokken. Klokken er 12:15. Så denne morgenrutinen her er ikke en morgenrutine lenger. Har jeg sagt at dette er en morgenrutine? Filmer jeg en morgenrutine nå? Jeg har null peiling. Jeg vet egentlig ikke helt hva det er jeg filmer. Men jeg hentet meg enda en iskaffe. Så planen min er å drikke den iskaffen. Og så skal jeg gjøre meg klar. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg skal gjøre meg klar. Fordi jeg har ingen planer i dag. Huden min er så tørr at med en gang jeg kommer ut av dusjen, føler jeg at jeg er nødt til å ta på fuktighetskrem. Skal jeg vise hvordan jeg sminker meg? Jeg husker første gang jeg drakk iskaffe, så var jeg egentlig ikke gammel nok til å drikke iskaffe. Og hjertet mitt begynte å dunke. Sminke. Jeg skal ta på concealer. Au! Dette er farlig. Sånn, så er den her. Jeg må nyse. Er det bare jeg som kniper igjen nesen når jeg nyser? Jeg har fått vite at det er unormalt, og at øynene mine kan poppe ut. Nei, det var ikke det. Det var hvis jeg hadde øynene åpne. Hva var det? Jo, jeg tror jeg ødelegger nesen ved å knipe igjen nesen når jeg nyser. Men jeg tror ikke på det. For jeg tror det var broren min som sa det til meg. Og han har en tendens til å overdrive. Jeg husker, han er 2 år eldre enn meg, så når jeg skulle begynne i første klasse på barneskolen, sa han at jeg ikke burde gå med genser som hadde sånn sipp, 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 hettejakke. Han sa jeg ikke kunne gå med den, fordi hvis lærerne så at glidelåsen var litt langt nede, så kom de til å gå og ta glidelåsen og kvele deg. Ta glidelåsen opp i halsen. Og det er jo ikke sant i det hele tatt, men da var jeg livredd. Han sa også det at når han kom hjem fra skolen, på barneskolen, så fikk han hjelp alle spøkelsene i huset vårt til leksene. At spøkelsene hjelper med leksene. Og det trodde jeg på. Så jeg vet ikke om jeg skal tro på det med nysingen heller. Selv om vi ikke går på barneskolen, så tror jeg han har en tendens til å si litt rare ting til meg. Sikkert fordi jeg tror på alt han sier. Jeg vet ikke hvorfor jeg snakker om dette her. Nå skal jeg ta på pudder. Jeg tenkte det at jeg kan svare på litt spørsmål. Fordi for en stund siden la jeg ut på Instagram sånne ting, sånn at folk kan stille meg spørsmål. Jeg tenkte å svare på noen av de spørsmålene nå. Har du eller går du på noe sport? Ja. Jeg gikk på fotball i første klasse på barneskolen. Men da bare satt jeg på bakken og tok opp de svarte tingene fra kunstgresset. Så jeg sluttet etter hvert. Og i andre klasse på barneskolen begynte jeg på håndball. Så spilte jeg håndball frem til 10. klasse. Så jeg spilte håndball i 9 år. Så gikk jeg på cheerleading i cirka 1 år på ungdomsskolen. Hva slash hvem fikk deg til å starte på YouTube? Når jeg var liten elsket jeg iCarly. Oi! På grunn av at jeg elsket iCarly, hadde jeg lyst til å starte mitt eget show. Sånn som på iCarly. Så storebroren min lærte meg å redigere litt. Og så bare lagde jeg masse videoer. Hva har du lyst til å bli når du blir stor? Veldig mye. Astronaut. En av de første personene som lager et samfunn på Mars. Gartner. Skuespiller. Klovn. Altså hvis jeg har lært meg å jonglere, må jeg bruke jongleringen til én ting. Programleder. Lærer på barneskolen, biolog, politi, statsminister. Det er veldig mye jeg kan tenke meg å gjøre. Men jeg vet ikke, jeg føler jeg har nødt til å bestemme meg for én ting. Og det er det som er målet mitt med friåret mitt. Jeg har mye å finne ut av. Nå skal jeg fikse øyenbrynene mine. Når jeg gikk i 7. klasse, så hadde jeg regulering. Streng, kall det hva du vil kalle det.
Etter det fikk jeg plate, og den fikk jeg i denne boksen her. Fin, jeg vet det. Platen hjalp ikke tennene mine fordi de bare sklei tilbake. Så nå er jeg streng under her. Men poenget mitt, jeg hadde et såpestykke. Jeg bruker såpen til å fikse øynbrynene mine. Men jeg hadde ingen steder å ha såpestykket mitt. Så jeg fant denne boksen her med platen min i nattbordskuffen min. Så tok jeg ut platen min, og nå bruker jeg plateboksen min til å ha såpestykket mitt i. Genialt! Problemet med å fikse øynbrynene sine med såpe, er det at av og til kan man se at øynbrynene mine er hvite, på grunn av såpen blir hvit. Men, for å være ærlig, så bryr meg ikke. Jeg tar denne sprayen her. Det funker med vann også. Så sprayer jeg såpestykket mitt, sånn at det blir litt vått. Jeg vet ikke hva vitsen med å vise dette her er, fordi jeg anbefaler ikke noen å gjøre det på den måten jeg gjør det på. Fordi jeg vet egentlig ikke helt hva jeg holder på med. Kjøp slange! Ok. Det er en mann utenfor vinduet mitt. Jeg er ferdig å sminke meg. Nei. Jeg har et lite problem, og det er luggen min. Og jeg har verdens minste saks. Hva skjer? Her er forskjell på disse to saksene. Denne funker ikke, jeg har klart å lime den igjen. Så da må jeg bruke den lille minisaksen min. Og jeg må fikse luggen min, sa jeg det. Jeg må bruke minisaksen til å fikse luggen min. Jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre dette her. Jeg har minisaksen min i alle fall. Så jeg tror jeg bare skal klippe den litt skrått. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjør dette her. Å nei. Dette her er trist fordi at, nei, det ble jo ikke fint engang. Jeg vet ikke hva det er jeg driver med. Dette her er på en måte en pannelugg. Bare den er litt lengre enn en pannelugg. Jeg må slutte å klippe luggen min selv, for det blir jo bare stygt. Men så gjør jeg det uansett. Er de beine nå? Jeg vet ikke. Nå angrer jeg. Jeg liker denne saksen da. Det er mye kortere der enn der. Kommer luggen min noensinne til å bli bein? Nå har jeg masse hår på pulten min. Håret mitt er veldig tungt. Så jeg tok alt vekk. Klokken er 3:30. Og jeg innså, jeg har ikke pusset tennene mine i dag. Dette her er tannbørsteholderen min. Jeg 3D-printet den. Det som er spesielt med den er det at når tannbørsen din er våt, så renner alt vannet ut fra snabel til elefanten. Skal jeg vise. Jeg ser ikke for meg at dette her er en så god idé. Her er tannbørsteholderen. Her er vasken. Og nå renner alt vannet ut fra snabel til elefanten. Men nå er alle tannbørsene våte. Dette var meg som knakk en tannbørste. Jeg glemte å spise. Så nå har jeg laget meg to skiver med brunost. Og risgrøt. Wow! Tilbake på rommet mitt. En gang så var jeg i London. Jeg så et spøkelse. Men det er en helt annen historie. Men de serverte meg ristet brød med bare smør. Og etter det har jeg elsket ristet brød med bare smør. Men brunost er godt da. Klokken er en del nå. Hva er klokken? Klokken er 18:28. Og jeg fant nettopp ut det at jeg skal ut og kjøre litt bil med noen av vennene mine. Og så sove hos broren min. Og det vil si at jeg må pakke sekken min. Og jeg blir hentet om 40 minutter. Skal spise middag om 5 minutter. Jeg tror jeg har klart å pakke hele sekken min. Han er kjempetung i alle fall. Siden jeg skal sove hos broren min, så prøver mamma å få meg til å ta med meg en stor kasserolle med middag, suppe. Jeg måtte absolutt ta med middagen til Henning. Men jeg greier ikke å bære det selv. Så pappa må følge meg ned i bil. Hanna plukket meg opp sammen med Rebecca og Maren. Og nå har vi kjørt inn til O-sentrum og skal kjøpe pizza. Ikke jeg har nettopp spist. Det var noen fremmede som lo av Hanna når hun skulle parkere. Nå er vi på et pizzasted, og de andre har bestilt pizza og kebab. Men jeg har spist tacosuppe. Vi stoppet fordi at jeg må på do, og vi er nødt til å lade. Nå er Maren sluppet av. Bilen er ladet. Og nå skal vi på McDonald's. Fordi jeg har lyst på is på McDonald's. Is høres veldig godt ut akkurat nå. Nå er jeg hos storebroren min. Han er ikke her. Jeg er på loftet. Han sover nede. Jeg spiste is på McDonald's, og det var fantastisk. Jeg kan se bybarn herfra. Wow, det var ganske kult. Han så ut som en slange. Men klokken er... Jeg vet ikke hva klokken er. Klokken er 23:15. Det er litt morsomt at jeg ikke visste at jeg kom til å ende opp her i natt. Men jeg gjorde det, og nå er jeg her. Det er litt merkelig. God morgen! Det er egentlig ikke morgen, fordi klokken er 14:02. Dette her er hva jeg gjør for å få vekk luggen min hvis jeg ikke har noen klemmer. Jeg tror jeg skal avslutte denne videoen her nå. Det er ikke så mye spesielt som skjer nå. Jeg skal være med Theodor. Jeg tror ikke vi skal gjøre på så mye spennende. Så, hvis du vil, kan du følge meg på Instagram. Jeg heter Jenny Råkne. Hvis du vil, kan du like denne videoen og subscribe. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!